Hei alle sammen, velkommen til en ny episode. I denne episoden så tenkte jeg at vi kunne snakke om noen nyheter. I dag, vel, ikke når jeg legger ut denne her videoen, men når jeg lager denne her videoen, i dag på onsdag den 23. oktober 2024, så ble det vedtatt, altså bestemt av fylket Innlandet, altså av politikerne i fylket Innlandet, at 6 skoler skulle legges ned. De skulle stenges. Dette ble en stor sak. Dette ble en sak som fikk nasjonal oppmerksomhet. Og nå tenkte jeg å forklare litt hvorfor denne her saken ble så stor. For klart det er dramatisk for et lokalsamfunn å miste sin skole. Men hvorfor fikk dette her nasjonal oppmerksomhet? Vel, for det første på grunn av det lokale oppgjøret mot dette her. Altså de lokale demonstrasjonene mot å legge ned skolene. Folk, altså lærere, foreldre, elever, folk i samfunnet samlet seg rundt og prøvde å stoppe dette her, nedleggelsen, altså legge ned skoler i fylket. Så det var snakk om 6 skoler. Hvorfor velger fylket Innlandet, altså politikerne i fylket Innlandet, å legge ned disse her 6 skolene? Det handler om elevtall og økonomi. Så dette er første tegn på eldrebølga, altså at vi får flere og flere eldre i samfunnet og færre barn. Dette gjør at det blir mindre barn på skolen, i tillegg til at det er færre i arbeid, fordi det er flere og flere som pensjonerer seg, som går på sykehjem, som er veldig dyrt. Man kan ikke legge ned sykehjem, man kan ikke stoppe pensjonsordninger til folk. Så når det blir flere og flere gamle i samfunnet, så blir det færre som jobber og betaler skatt. Det betyr at det blir mindre inntekter, i samme grad som utgiftene øker, altså hvor mye man må betale på grunn av at de eldre trenger ofte mer hjelp enn yngre. Altså de trenger mer legehjelp, de trenger mer sykehjemsplasser, kanskje man trenger flere til å passe på de eldre, og dette koster selvfølgelig penger. Så fylket ville legge ned disse her skolene for å spare penger. I tillegg så mente de at det ikke var nok elever ikke nok elever nå, men spesielt i fremtiden, til at man kunne ha alle disse her 6 skolene. Og da vil man sentralisere. Så man vil legge ned disse skolene, og at elevene enten flytter, altså hvis det er eldre elever på videregående, så kan de flytte for å gå på skole, eller at de tar buss eller offentlig transport til en skole, en byskole eller en skole for distriktet. Så det vil si at man får færre større skoler, altså færre skoler, men med flere elever. Og dette var politikerne argumenterte også med at dette ville gi et bedre utvalg av fag, for eksempel, bedre kompetanse blant lærerne til elevene. Samtidig som man kan forstå de i lokalsamfunnet som selvfølgelig er veldig leie seg for at disse skolene blir lagt ned. Og dette er egentlig bare begynnelsen. Det skjer nå i Innlandet, siden Innlandet har hatt lave fødselstall, altså de har fått for få barn, eller langt færre barn, jeg skal ikke si for få barn, men langt færre barn enn tidligere generasjoner, som over tid har gjort at man får færre og færre yngre barn, altså barn og ungdom, som gjør nå at skoleklassene blir mindre og mindre, og dette ser man jo spesielt på små steder. Og jeg tror at dette også kommer til å spre seg til flere deler av Norge, flere deler av Bygde-Norge, som vil få mindre og mindre skoler, som til slutt
kommer til å bli lagt ned. Så hva tenker dere? Tenker dere at politikerne i Innlandet gjorde rett når de la ned disse skolene? Eller skal man prøve å finne andre løsninger, slik at man kan ta og fortsette med disse småskolene rundt omkring? Ok, jeg håper å høre fra dere. Gjerne kommenter hva dere tenker. Og så kan vi få en liten debatt. Og dette jo ikke bare et norsk problem. Det egentlig et problem i veldig, veldig, veldig mange land. Og ikke bare i Vesten, ikke bare blant de rikere landene, men også blant land som for eksempel noen land i Asia. For eksempel Kina har også fått en ganske lav fødselsrate, altså hvor mange barn som blir født. Så vi får se hva fremtiden bringer. Ok, det var alt for denne episoden. Ha det bra.